Det tar litt over 6 timer før deltakerne endelig begynner å nærme seg Sørhamna. Men dessverre bør de ikke ta gledene på forskudd. Forholdene har nemlig blitt verre. Og sjøen har begynt å bygge seg opp også på denne siden av øya. Rett der inne på Bjørnøya på stranda der, så sitter deltakerne og venter på å bli hentet. Men det er helt umulig med de vindforholdene som er nå å gå inn der med lettbåter og hente dem på en forsvarlig måte. Det er alt for stor sjø inne på stranda. Så nå må vi bare vente til været roer seg før vi kan hente dem ut i sikkerhet. Tom til sikkerhet. Stian svarer. Hei du, hvordan er det med dere der inne? Nei, alt er bare bra. Og begge lagene er ved godt mot. Det er bra. Sånn som værsituasjonen er nå, de rapportene vi har fått, så håper vi at det skal løye utover kvelden, sånn at vi kanskje kan få hentet dere ut da før natta kommer. Så da får vi bare satse på det, så får dere holde motet oppe. Så ses vi om ikke så alt for lenge. Ja, takk for det. Da hører jeg fra deg. Deltakerne etablerer en midlertidig leir for å få ly fra den kraftige vinden. Nå kan de ikke gjøre noe annet enn å vente mens mannskapet ombord på Nordstjernen vurderer mulige løsninger. Alt de får gjort for øyeblikket er å kaste inn litt forsyninger på stranda. Det ser kanskje ikke så farlig ut, men den bølga, hvis jeg har det sånn når det er flatt, så trekker hun seg ut fra stranda og så røyser hun seg sånn. Og så kveller hun innover igjen. Og hun fyller båten, og det ble umulig til slutt, så vi måtte bare avbryte. Vi klarte å gå inn og levere mat til dem, kaste de her beggene i brenninga, og så var det jo folk som klatret opp og leverte mat til dem. Det ser kanskje ikke så farlig ut, men det er livsfarlig. Du må være våken. Nå må vi egentlig bare se han der, og så må vi tenke at de er trygge der de er. Det er det eneste vi kan gjøre på Barentshavet. Nei, vi er strandet på Bjørnøya. Det er ikke noe digg, for at, det går litt på sykenløs da. Du må være våken hele tiden. Det kommer kontrabeskjed. Ja, nå har vi en luke. Pakk ned. Pakker ned som faen, og akkurat når vi er ferdig å pakke ned, så er det nei, luka lukka, jeg går ikke allikevel. Det er skikkelig mye vind. Når du skal tisse, så må du ta av deg handskene. Hendene, de blir nummen etter noen, altså bare et minutt. Ikke det engang. For det bløs nå ut av hampen. Vi er 74 grader nord. Den vin som er her, den er rett ifra Nordpolen. Og det er faen så kaldt! Sykt kaldt. Sykt kaldt. Det går ikke an å planlegge for været. Det er ikke vi som styrer det. Vi er mennesker, og vi har kontroll på masse. Men vi har ikke kontroll på været. Sånn er det bare. Krysser fingrene at vin bare plutselig blir borte. Men du skjønner, moder jord, hun har ingen boss. Nei. Hun er et forbannet kvinnfolk. Hun gjør hva hun vil, når hun vil og hvordan hun vil. Så det er ikke vits å krangle med henne for å si det sånn. Hun har bestemt seg. Tiden går uten at det er noe bedring i sikte, og deltakerne må tilbringe enda en natt på øya. Jeg sitter bjørnevakt her for hele gjengen. Så er det 5 timer til vi skal prøve å bli plukket opp på båten igjen. Så sitter jeg og passer på i et par tre timer, og så snakker jeg med leder for lag Nordkapp, som da tar andre del av vakten. Tross for at vinden avtar noe utover natta, har dessverre bølgene inne på stranda blitt enda større. Ja, hva er planen nå, dere? Hva skal vi gjøre for å få disse deltakerne ombord? Nå skal vi gå opp igjen, litt lengre opp til Russhavna, bare for å sjekke ut den havna. Mest sannsynlig så er det utelukket, men vi skal ikke ha det uprøvd. Og så er plan B da, å gå rundt Sørkapp, og så opp og inn til Kapp Harri, som ligger... Ja. Den er litt beskyttet, ja. Den er litt beskyttet. Tom til deltakere.
Tom, det er Øyvind. Ja, hvordan har dere det der inne? Vi begynner vel å bli klare for å komme oss til båten snart, for å si det pent. Ja, vi har så veldig lyst til å få dere ombord i båten, men... Vi skal prøve å gå rundt på den andre siden av øya, som ikke er så langt å gå for dere eventuelt, og sjekke forholdene der, og så... Kommer vi til å ta kontakt igjen. Ja, det høres bra ut, Tom. Da snakkes vi bare nærmere. Over. Jeg synes det litt spennende å være fast. Jeg har jo aldri vært det før, på en sånn her måte. Og vi jo på en øde øy, så det gjør det jo litt spennende. Jeg synes det kult at det har skjedd. Men det holder med å være to dager hver fast. Det kan være greit å komme seg tilbake på båten snart. Det ser ikke stort bedre ut i russehamna, så nå skal skipet gå rundt til vestsiden av øya og undersøke forholdene ved Kap Harry. Jeg har god tro her. Har du det? Ja, det er veldig lite sky i forhold til sørhamna. Det ville vært utrolig deilig. Ja, det burde vært fantastisk. Langt å gå derifra. Nei da, 5 kilometer. Ja, en annen time. Det tåler den. Ja. Nå skal vi ta en titt her på Kap Harry og se om dette er et bedre egnet sted. Her er smult inn på beien, men det å finne en landingsplass som det er lite stein på, at båten kan touche stranda. Og det er det den leter etter nå. Det var bra! Ja, det var veldig fint. Ja, det var varmt. Nå ringer jeg Stian. Jeg tror jeg må gå ut for å få dekning. Ja, det må jeg. Det som skjer nå, er at nå har Nordstjernen funnet et sted som de mener er egnet for utenting. Så nå skal vi gjøre det vi snakket om i sted. Gå til Kap Harry, og så skal vi prøve å komme oss ombord i båt der. Bare å pakke ned, og så kjapt som mulig. Ja, hallo! Deltakerne blir nå nødt til å krysse øya enda en gang, denne gangen fra øst til vest. Men distansen til Kap Harry er ikke på mer enn drøye 5 kilometer. Nei, nå går jeg i front, rett og slett fordi det er så jækla lett å labbe sånn som det er nå. De andre har jo mer utstyr, så det er lett for meg å gå i front nå. Og vi skal ha den veien der. Det er bare å gå og marsjere i front da, så alle kan se den deilige rumpa mi. Det at vi der nå går i front og har veldig lett sekk enn andre. Etter å ha hatt såpass mye hvile som vi har hatt, det kjenner jeg stiller litt spørsmålstegn til. Og da burde du sende etappen her. Spære litt ekstra for å få en referanse på kneet så du har noe å stille legen. Ja. Ikke sant? I stedet for den, nei, jeg burde hvile mest mulig. Og så går du utover alle sammen i landet som dødslig. Da burde jeg ringe i bjella om at det er noe som er feil. Fordi at neste etappe går ikke annet at kneet går ut igjen, og så skal jeg være uforsvarlig. Karoline har tatt en prat med han, sagt at nå får du kanskje teste kneet ditt ordentlig. For det bør ha en betydning for hvordan du tenker videre veien til Nordkap. Da har du lite skjønnelse. Da blir jeg irritert. Smerten er der ikke i det hele tatt. Sånn sett er vi good. Nå har vi bare gått noen 100 meter enda. Men det er positivt til det her, altså. Oppe i sakket her så ligger en sjø, Ella-sjøen, det vil jeg. De må jo gå her, og ned her en plass. Å bare ha skjermøretappen igjen til båten nå, det er veldig, veldig deilig. Føler vi har ventet og gått i dag. Flere døgn nå, så nå ser vi jo sjøen, og forhåpentligvis snart får øye på båten, som er målet for turen og ekspedisjonen. Så nei, det skal bli skikkelig digg å bare komme over kanten der og se Nordstjernen. Det å se det skipet ligge ute der som et nasjonalromantisk maleri av tidemann og gude, det
en perfekt avslutning på en ekstra lang og ekstremt tøff tur. Det skal bli godt å få den ombord. Ja, det skal bli godt. Ja. Adios, amigas!